Kjære ungdom, det har vært krevende i disse koronatidene. Mange føler seg sikkert ensomme og demotiverte. Salam og hei til alle som bor i Oslo-området, som tilhører enten det norsk-pakistanske miljøet eller andre minoritetsgrupper. Vi er glad for at dere står på og er med på denne dugnaden i Norge for å holde koronaviruset i sjakk, for å begrense da smittespredningen i Oslo og Norge. Det gjøres en kjempeinnsats av veldig mange. Jeg håper virkelig at dere går og tester dere som får symptomer, og at vi klarer å nå holde ut noen måneder til det blir slutt på denne pandemien. Men vi er ikke alene. Sammen kan vi gjøre en forskjell. Fortsett å holde 1 meter avstand, følg reglene fra FHI og de rådene og tipsene du har fått fra Nakstad. Alt vil bli bra, inshallah.